generally the case. Hey, jeg brukte jo... Åja. Hammer! Oh, den må stille til... Sure, mid, Evrad. Å fy faen, jeg så det! Jævla hagla hvordan han strø salt. Ja. Ligger han nede der og har blitt stabba enda da? Skal vi gjennom her? Oi, nå må jeg passe på. Jeg må passe på det gresset der, ass. Det er jo stigget drinn ut da. Oi! Oi, hva var det? Tossed coin? Oi, jeg fikk jo masse penger tilbake jo. Oh, nice. Pass på. Ja, nå kommer han! Trenger bare gå litt i gresset, så spåner du faen meg noen jævla med en gang. The queen says that the sword was hidden here in case the evil souls rose from their graves and needed to get absorbed forever. Why didn't she just absorb the dragon lord's soul and be done with him? Because I don't know, he's bad, but he's not that bad. And what do you not want a villain to fight? Huh, Fret? Yeah, Fret. Suck up. Don't destroy the story, Fred. Fuck off. Jeg trenger et nytt hovedvåpen, ass. Det her... er trist. Er det noe her, eller? Oi, det var sånne styggere volver som du hadde i sted. Vi har noen maskingevær. 32 damage, er det mye? Minus 39 på den gun damage, det ser helt jævlig ut da. Ja, det er som sagt jævlig dyrt, så det er sånn, plutselig finner du et våpen som er like bra. Men hva faen ellers må man bruke pengene på da? Ja, siden det. Ja, er det selvfølgelig et våpen du har lyst på som frister, så selvfølgelig, men... hver gang jeg har kikket i de butikkene, så har det liksom ikke vært noe som frister. Nei, det er vel egentlig ikke noe akkurat det som frister. Jeg bare liker ikke de våpene jeg har. Nei, ikke heller, egentlig. Hey, you little cutie idiots! Hey. Hey. Hva skjer? De har meg inn her for å være possessiv. Men det er jokes på dem. Jeg skal gå til sword først. Then, the dragon lord skal make me his rayhem lady! Hey, she's just trying to make us learn exposition. Shoot her in the face a lot. Jeg gjør det jo. Oi. Du så at du gjør skade jo. Oi. Ja. Jeg sa a lot of myself in her. Du hadde vært at du hadde den lange dialogen, og så kommer du bare... Vet du hva? That's not gonna work on me, you cutie dummy. I told you I was possessive. That's for making me look at you. Bare litt. Oi, det var det, ja.
Se her. De er jo vanskelig å finne, tydeligvis. Det var du som finner de. Ja. Det er du som finner de, men det er jeg som får luten av de. Nå her stod det 1 av 12 også, så jeg... Var det ikke bare 1 av 2, da? Nei, var det ikke 1 av 12, da? Ja, da ble jeg jævla usikker. Ja, det er sikkert en av skillsa dine, tror jeg, når du snakket om den aura-greien, derfor står det en på meg også. Ja. Fuck off borti der da, jeg tror ikke jeg rekker borti der engang. Der er nå en sånn rød aura rundt meg. What the fuck? Nytt våpen! It's a dark magic spell! Gjelder det den her opp? Nei. Ooh, dark magic gives you health-stealing powers. Sounds evil, but let's call it morally gray. Doing a little grave-robbing, huh? Med en 360 no-scope! Oi, han dava ikke, nei. Faen, jeg bor med det. Jeg kan klatre på det spillet her. Ja, kanskje vi ikke finner noen våpen før vi... som vi liker før vi har slått spillet. Ja, det er typisk det. Oi, jævla hammeren min er fast rift. Oh,
Sorry! Du kunne tatt meg. Å, det var liv, ja. Ah, jo, det var en tønn. Ja. Det var en tønne med liv, heldigvis. Helt bare sorry! Hva faen skjer nå, tenkte jeg. Loot, loot og mere loot. Delle, delle, rulle, rull. What the fuck? Shippity, poppity, poppity, bye, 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 bye. Og her blir det boss, vet du. Kanskje. Tenne en sånn terningsgreie. Oh, nice. Stod det at det var 12 nå, da? Ja. Oh, shit. Oh, all right. So much loot. So much loot. Loot, loot. Oi. Se på det her, hva er det? Det ser bra ut. Litt vid, hvor mye skade gjør den egentlig? 33. Prøveren. The target takes to... De benkene her fortjener å bli ødelagt. De er så jævlig vonde å sitte på de i kjerka. Ja, det. Åh. Det er den veien jeg sugde. Hopp bort til meg. Kiste, kiste. Please, jeg trenger et nytt våpen nå. Sverd! Jeg fikk... Oi! Ikke bedre enn jeg det. Jeg fant den jeg også! Nice! Da tåler jeg. Sett du av det. Ja, det var det. Der var det. Sniper. Bare rolling hvis lucky die, loot has increased. Loot chat? Jeg vet hva faen er. Oi! Ha det! Ha det! Oi! Det kommer jo loot ut av nå, jo! Det visste jeg ikke. Ja, stemmer det. Åh, bedre skjold. Skal du... Ikke det gøy, våpen! Hva er det som... Nei, det er ikke noen gøy våpen, rett og slett. Masse gøy abilities, men ikke noe... Åh! Kom igjen, gøy våpen! Samler du revolveren din fra toeren? Ja, faen, det var gøy, ass. Revolver og sniper, åh. Masse loot her, hvis du... Oi, det tror jeg. Min er full, ass. Vet du hva, jeg orker ikke å begynne å skulle min-maks og se hva som har vært mest og sånne ting. Jeg bare driter i det som er verdt. Åh! Du fant den, nice. RNG! Loot luck has increased.
Høres ikke sånn ut, men. Nei. Whoever's in there, I would advise against sudden movements around me. Your voice echoes to the ghastly ruins, but there is no answer. Da det sikkert ingen her, da. Er det noen her? Hva så på seg? Guys, it belches out the goopy tome of fate. Fløy etter den greia med elen brukte i lufta. My old nemesis. Reading? Out loud. Out loud. Out loud. Jeg tror det var en greie som spiste meg. Faen, det husker jeg faktisk var ganske ille på skolen. Ja. Det er ikke sitte og vente på at det liksom var nå. Jævlig, du finner det, ja. Det ser bra ut. Det ser i hvert fall bedre ut enn den greia her. Hvordan er den å skyte meg? Burst? What the fuck? Hva er det sensen på å se her? Kaster du drit på meg, ass? Jeg hadde noe greier det, jeg måtte sjekke der også. Men jeg må... Kaste han i en hagle jeg angrer på. Jeg har 24 000 mynter akkurat. Ja. Da har du mer penger enn meg, jo! Du hadde noen 7 millioner når vi spilte Borderlands 3, da. Ja. Jeg grindet jo ganske mye da, og spilte liksom sånn, tok en boss, ja, 10-20 ganger, liksom. Gud. Fant en sånn der grinding-rytme som jeg tok, som jeg fikk samlet opp våpen, og ikke så mye XP da, men ja. Men jeg spilte jo DLC nå da, og liksom når vi spilte Borderlands 2, så tok det jo litt tid noen ganger, mellom hver gang vi spilte, så plutselig en gang du kom tilbake, så var jeg 10-20 leveler høyere enn deg, liksom. Det var sånn, ja, ok. Parable. Bare... Hva er det jeg har på... Hva er det her? Hva skjer med den da? Gir den meg pluss på de, eller? Hvorfor dukker de opp når jeg bytter den? Ja, for det er den her jeg bare... Men... Jeg må bare ta den som en drit i den. Jeg må vel finne noe bedre våpen snart. Noe som er gøy å bruke. And read out the fate maker's creed. Fate does not divide us. Fate brings us together. Ooh, veldig pent. Fate brings us together. That's going on my vision board. Do you really believe that tape? What? Nah, girl, that's just some fantasy butt crap. But I guess, you know. Hva skjer da? Åja, faen, det åpnet seg, jeg så ikke det. But whatever. Oh, cutie idiot, you caught up. Not gonna do you much good though. Bra! Åh, jeg løp rett på sånne fellegreier. Hva da? Oi! Åh, damn. Oi, oi, oi! Jeg så den!
Oh, nice. Golden, baby! Oi. Lilla. Customization, all in like. Ikke jeg har noen customization, tenker han da. Er det noen sprangere på oss nå? Jeg tror det. Jo, der da. Det var det flere. Jeg er litt opptatt på lute her, hallo. Ja. Jeg driver seg ikke stresset på våpnene mine. Ja. Et nytt skin er ok. Ja, her blir det fighting i hvert fall. Oh. Er det noe jeg har der, eller? Already know. Magic time! The moldy barrel was filled with decay. Dead gross stuff. Oh, man, jeg har alt for lang inn da. Det er umulig å se hva faen som skjer. Oh, source like Valentine's party. Det er faktisk en små burs for her, ass. Ow! Sorry. Ow! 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 Det var ikke så lurt. Oi! Å, du kom det opp igjen, ja. Nice. Ja. Jeg så at du ble downa! Det så du. Det skal du ha. Klasse, ass. Det er ingen shop. Ja, nå må vi finne en shop. Jeg hadde ikke skutt på den sniperen. Skjedde nå? Ja, det var feiten opp, hvertfall. Er det ikke noen sniperskudd her, heller? Å, daven, her må vi passe på atle. Oi. Ja. Oh! Oi! Go! What a shame you and your stupid queen are gonna die. Yes! Oh. Si det, så skal du få det. Har du faktisk noe gøy våpen? Nei, det er en spørsmål. Nei, det er 6. Åh. Nei, det er stovpipes, steam, reloads. Nei, det er ikke noe gøy. Og den ene her har spells bare. Jeg hadde faktisk en ganske deilig burst fire assault rifle i Borderlands 1, husker jeg. Den savner jeg, altså. Kjøpte den spellen her, jeg. Han var 103, var den jeg har da. Han var bare 79. Jeg tror jeg kan bruke den flere ganger. Hva faen er det? Hva faen er det jeg hører? Det er den suge, hva faen er det? Den var jo ikke så gøy, den da. Jeg bruker jo... Caster and the owner. Ja, greit. Riktig, riktig. Bruker den hvis noen prøver å komme til trynet mitt. Eller den. Og den siste her er skjold, eller er det som er greia med den her, er det ikke det? Ja, jeg tror det. Nei, jeg har faktisk ganske bra skjold. Er det Åh! Dæven, han er på dettene. Skal vi ned? Ja. Her, ja. Boss time! Er det jo etter deg, eller? Ja! Åh! Crap, hun suger meg! Hva er det du sa vi gjorde med deg? Det er vanligvis en bra ting, men akkurat her så var det ikke det.
Første gang. Dæven. Ha det. She is dead. Det kan ikke være her når du herder, liksom. She will now grant you entrance to the sacred chamber. Ny hagle, fuck yeah. The Sword of Souls! Sword of Souls! Nytt sverd, eller jo. Det er så rart, sånn, noen av de skjoldene, eller noen ting du finner, virker som de har skikkelig bra stats, men de er akkurat ikke bra nok til at du blir byttet ut. Ja. Men så er det liksom ikke verdt en dritt heller. Nei. Det virker som det er sånn tilfeldig hva de er verdt også, nesten. Jeg vil ikke ha det laservåpen her, det er ikke så gøy. Jeg savner den hardt. Kan jeg bruke den? Ja. Oi, jeg leveler opp. Almighty robot policeman! How do we kill this zombie ash for good? Give me that sword. You can't even use it right. It needs to be charged with soul energy. And that only comes from your precious queen and the souls of living things. I can think of at least one soul nearby that needs absorbing. Give me that sword! It's not even yours! It was... What? Not like that! No! No, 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 no! The Sword of Souls clatters to the ground! Like this. Clatter, clatter. Finally. Pick it up! Finally! Take the sword back to Brighthoof! A town portal opens up. Yeah. Nei! Jeg visste ikke hvor du var. Så jeg bare hoppet inn i midten og håpet at du møtte meg der, men det... Jeg var bak deg, eller du snudde igjen, og så gikk du inn der. Åja. Oh, ja. You can use the... ...portal. Hadde det fantes portaler i virkeligheten, okay. Så vet vi hva vi hadde gjort, i hvert fall. Hoppa gjennom det. Ja. Du trenger ikke å hoppe inn i det, altså jeg trenger bare å stå her og trykke på knappen, så blir vi teleportert. Og vi bare, nei, vi skal hoppe! Å, kiste. Den der, vet du. Skeleton key. Der trenger vi de skeleton key, eller shift code key-greiene, sikkert. Tror du vi har fått et bra våpen fra de, eller? Ja, burde jo det. Så her det, eller? Ja.